det ikke så stor forskjell på det å håpe å si, undervise landart til store eller små. Tanken det samme, at hva ønsker vi å gjøre? Vil vi på en måte vil vi bygge? Vil vi konstruere? Vil vi male eller tegne? Vil vi dyrke? Rydde? Det liksom sånne ting da, sånne temaer som naturlige. Jeg ser, det i hvert fall det rådet til de kunstnere som kommer også, ikke bare barn da. Finn deg et koselig område, og så begynner du å tenke at det ditt sted. Sånn at så vil man kanskje få forhold til det, for så å kunne bygge videre. Så det litt sånn. Sånn sier vi til ungen også. At hvis de ikke finner et material de liker, så må de gå og finne seg et sted de liker. Og så tenker hva gjør jeg her? Hva skal jeg gjøre? Ikke sant? Og så snakker vi om det. Det samme som det å lage bilder, for eksempel. Hva trenger man for at det skal synes i naturen? Jo, vi trenger synlighet. Vi trenger mørke og lyse ting for at det skal synes. Det er ikke vanskeligere enn det at vi ser at sånn som gult står jo tydelig fram på en grønn gressplen. Har du lilla farger oppi der, så vil det stikke enda mer fram. Så det er liksom de samme komplementærreglene. Og det er lett å finne rødt rundt omkring, i bær eller ikke sant? Rødt og grønt, det finner man litt i naturen. Altså det at man lager former som kanskje skiller seg ut. Former som enten synliggjør det man gjør, eller som synliggjør noe annet som man ser i naturen. At man understreker det ved å jobbe, altså enten rydde det fram kanskje, eller at man understreker det på andre måter. Det startet jo i Amerika på 60-tallet, men da var det kanskje noe som lignet mer på hva vi kaller earth art, altså jordkunst. Altså det var mye større masser de kunne flytte på. Det var liksom de omformet kanskje en del av et landområde, ofte litt sånn uberørte eller berørte og så forlatte områder, hvor du har det veldig kjente som er asphalt pouring, altså det er en sånn skråning. Det var da noe man gjorde. Med en lastebillast, ikke sant, med asfalt. Spiral Jetty har du kanskje hørt om. Det er jo også en diger, altså ut i et sånt veldig salt vannsområde, hvor det er laget en gigantisk spiral ut i det vannet. Og jeg vet ikke hvor mange tonn og mange lastebillast de har kjørt, men den er i hvert fall mange meter bred, den veien. Sånn der, man ser den jo gjerne med bilder tatt fra fly. Det er litt annen dimensjon enn hva vi holder på med. Og det er planlagt på en helt annen måte. Sånn at det er kanskje vesensforskjellen da, at de tar så voldsomt i. Så det var mer sånn til å begynne med, at man tilførte ting i naturen. Og så dette er tradisjonen som vi har her, det er kanskje litt sånn nordisk kunstig naturtradisjon da. For at det er så naturlig innbakt i dette her, da, at vi tar vare på naturen helt naturlig, og vi kan ikke legge igjen ting. Et annet aspekt er at vi produserer ikke ting som blir, som man da ønsker å få solgt. Så at det er litt sånn, kanskje litt rar måte å tenke kunst på. Da. Vi har jo mye dokumentasjon som er salgbart og som bør ivaretas. Og arkiveres kanskje som andre kunstverk. Men så lager vi sånn at vi ikke må fremelske det at man må spare på å ha og selge. Det at ting går tilbake til naturen, det sier seg jo selv når man lager strukturer av strå eller sånne ting. Da. Det er kanskje det mest grove de gjør, at de kan løfte unna jordlag. Thank you.
Men i forgrunnen da, så har vi Jens Christian Jensens arbeid fra i fjor. Og han jobber mye med landart i Danmark da, og lager svære arbeider. Her er det lagt inn sånne stokker. Vi skulle egentlig hatt noe papir med oss, da. Så her kan man legge beskjed. Det er Rita Marhaug og Tracy Kelly. Ja, det er Linn Rebecca Åmo som har laget det i 2011. Og hun har laget da firkanter i mose og plassert i rutemønster, eller sjakkmønstre. Og hun har jo lært dette her av disse andre kunstnerne som vi har snakket om. At bare man flytter litt mose, og du har med seg den sanden eller det liksom lille jordsmonnet du har som sitter fast under, så kan det fortsette å gro et annet sted. Og her var det et åpent område. Det var jo dette gressgreien her, men så var det åpent, så hun har da dekket det til. Stjålet mose her og der, uten at vi egentlig ser hvor det er, for man prøver jo å være skånsom, så man ikke liksom lager et stygt hør der, for å liksom pynte et annet sted. Det er jo ikke sånn vi gjør det. Sånn at hun dekket det til, sirlig da, med sånne ruter. Og det er to aspekter ved dette arbeidet. Det er hun laget det for bestemor, hadde sagt at når du skal lage deg varme sokker og votter, så må du lage sånn rutemønster, sånn lusemønster, så da får du jo dobbelt tråd, ikke sant? Drev det å skulle prøvebore i Lofoten, eller skulle utrede prøveboring i Lofoten. Så det er en sånn mini-protest da til dette her. Du kan heller strikke deg doble lester og sokker enn å fyre mer da. Vi må ta vare på kloden vår. Så det er en liten sånn appell til det. Det heter Cutting Roots, heter dette arbeidet. Illustrerende både begge veier da. Så hvis vi tyner planeten vår for mye, så er vi vel for evig alltid uten tilknytning til noe. Det er vel det vi kjenner på, at problemet i verden er jo mennesket. Jorden trenger ikke oss.